God dag alle sammen. I dag så har vi tenkt til å gjøre en liten demonstrasjon, ok? I dag så har jeg tenkt til å vise hvordan et feil lykketroll blir født gjennom en liten tegnet historietre, ok? Det var en gang, ikke sant? For veldig, veldig lenge siden var det da, ikke sant? En dame. Denne damen er da tilfeldigvis et tre. Det var også et mannetre, ok? Det er ikke sant? Hvis du skal ha en trebaby, et barn av naturen, så er det nødt til å ha to trær. Skikkelig deilig kvist mot kvist. En dag så opplevde dette her dametreet at hun var gravid. Som du kan se her, dette er da magen, ikke sant? Den er litt sånn skarp, ikke sant? Fordi hun har en veldig, veldig skarpt barn, ikke sant? Veldig, veldig, veldig smart. På dette viset så ble det født et nytt barn. Barn velsignet av alle guder. Dette barnet het da Miljøelskeren. Men så klart, on a serious note, ok? Så denne her situasjonen, den har blitt litt sånn her vanskelig for meg, fordi det har kommet veldig, veldig seriøse anklagelister mot meg og denne her miljøelskeren. Eller elskerinnen da, utifra hvordan du... Vi går litt tilbake i tid, ikke sant? Jeg har det koselig med Instagramen min. Poster fine bilder av meg, ikke sant? Foss, ikke sant? Jeg står der i baris med MMA-handskene mine på, veldig sexy greier, ikke sant? Men så dukker det da opp en liten... Eller jeg vet ikke om jeg kan si liten, han er ganske svær for å si det sånn. Men i hvert fall, miljøelsker. Slider inn i fuckings DMs av mine. Miljøelskeren skriver da til meg. Så... Jeg har stalket Instagrammen din litt grann. Og jeg bare, ok, ja det er hyggelig det. Så er den sånn der, er dette deg? Ser hele deg sånn her ut? Det var ikke så veldig mye å forklare der akkurat. Det var jo meg tross alt. Bla litt fremover, ikke sant? Denne miljøelskeren. Fortell meg da at han vet hvor jeg bor! som alle andre da, så blir jeg jo gjerne litt sånn creeped out da. Når folk er sånn der, jeg vet hvor du bor og jeg har lyst på deg. Men... Jeg finner kjapt ut en dag, ikke sant? Han har... Han har en veldig fin sykkel. Han har en sånn der jævla bestemor-sykkel. Med sånn jævla kurv foran. Med denne bestemor-kurven. Sykkelen. Han selv. Og et jævla snap-map på telefon. Så finner han da nødvendigvis ut hvor jeg er til enhver tid. Noe jeg da ikke innså før jeg så denne her stygge jævla bestemor-sykkelen. Hvor enn jeg faen meg gikk! For jeg legger merke til. Når jeg går tur. Med moren min. Lillebroren min. Når jeg går inn i fuckings butikken, så ser jeg en sånn stygg, jævla bestemor-sykkel parkert utenfor fuckings butikken. Kommer denne her jævla miljøelskeren inn i faen meg butikken? Ikke sant? Og faen meg ta bilder av meg i fuckings butikken. I fuckings matbutikken. Men jo, det lot ikke jeg merke til. Jeg lot bare merke til at en kåt liten gris kom inn i butikken. Nei, jo, jeg går hjem, nødvendigvis. Får jeg da en snap fra... Miljøelsker, skriver du da. Du vet, jeg var på Coop Extra, jeg også. Nødvendigvis så skjønner jeg jo ikke situasjonen helt fullstendig. Altså, jeg går som jeg vil, jeg lever mitt liv, ikke sant? Jeg lever det vanlige dagligvare livet, ikke sant? Mens jeg har en sånn liten jævla stalker. Men trakasseringen stopper ikke der, ikke sant? Jeg får stadig vekk meldinger. Jeg får stadig vekk. Fuckings meldinger. Du har ikke lyst til å snike deg ut på kvelden da. Komme hit, ikke sant? Kan ta meg litt i rumpa, det går bra. Keep in mind, han her er mindreårig. Denne her situasjonen har da utviklet seg, fordi jeg er ikke så veldig glad i... pedoanklagelser. Men, jeg har tenkt til å forklare. Dette her kommer kanskje som en overraskelse for dere, men når selveste miljøelskeren spurte meg da, om vi kunne snike oss ut. Ha litt sex her. Ha litt sex der. Så... Kjente jeg at jeg var veldig... Fuckings nei! Hver eneste jævla gang av de 100 jævla gangene han spurte meg! Stalkinga ender ikke der! Fordi denne her bestemor-sykkelen, den er litt magisk. Den kan ta litt sånn detours gjennom små skogsområder. Og jeg går rundt i mitt lokale...
område, minder min egen jævla business. Fordi jeg tenkte liksom bare, wow, liksom YouTube, det flotte greier det liksom. Bare jeg, så har jeg jo sett på sånne her større YouTuber, og så har jeg tenkt liksom bare, herregud, liksom bare, tenk å være så elsket at du har folk som liksom stalker deg og sånn liksom. Det må jo være litt kult å drive og snakke om. Men når det er mindreårige som stadig vekk prøver å få deg til å ha sex med dem, prøver å få meg overtale deg til å stikke kuken din inn i en mindreårig rævhøl. Jeg har grenser, folkens. Det er store memes på denne kanalen, ikke sant? Men hvis dere ikke har skjønt det allerede, så er jeg ikke nynazist. For det andre, så er jeg ikke pedofil. Jeg prøver å ta dette her med humor, men jeg er ikke veldig glad i pedoanklagelser. Jeg synes det er litt sånn urimelig, rett og slett. Stalkinga ender ikke, ikke sant? Han her er besatt, ikke sant? Fuckings, hvor enn jeg går, bestemorsykkel blir faen meg creeped out, ikke sant? Naturligvis. Og så skjønner du ikke liksom bare hvordan ser de meg? Men jeg tenker, ok. Ingen mer stalker-opplevelser. Han her kan ikke se hvor du er lenger. Det går bra, Mathias. Du kan puste godt gjennom lungene dine. Plutselig så får jeg da høre av lillebroren min at det går rykte rundt om at jeg har faen meg purt han her inni en fuckings lavvo. En lavvo eller noe sånt jævla shit. Det er sånne som samer bor i. Jeg vet da faen. Dere som ser på videoene mine kjenner meg godt nok. Jeg har ikke tenkt til å introdusere meg på nytt igjen. Har jeg noe mer å si? Nei, tror ikke det. My baby, he don't talk sweet. He ain't got much to say.